Dykking er min store lidenskap. Du kobler helt av når du er under vann. Det er ingen som maser på deg. Alt er stille og bare nyter hvert synsinntrykk og sånn. Det er jo veldig gøy å dele en opplevelse med andre. At vi er noen stykker. Vi er en god gjeng som dykker sammen. Det som er spesielt å dykke i dag, det er at det er et mangfold av liv under vann. Sjøen er sånn utaskjærsmessig, så er det jo veldig rent, lite forurensing. Mye forskjellig liv å se, alt fra små nakensnegler til brei flabb og sel og sånne ting. At det kan vernes litt under vann også, ikke bare over vann. Det ser vi, det hjelper jo i andre veier. Da blomstrer det med mangfold av biologi.